Góðan morgun. Det som jeg tås det som de kallar fostertøkum. Hva et foster? Et foster et menneske inni og i løyvmøren av mammasøyne. Det til fernering i nalvastrongen, til fernering bøynles fra mammasøyne inn i sunn nalvastrong. Og så skal fernering, vitaminer og alt. Og tjokken blåe, eller inn i blåe. Og det andre ikke luft. Jeg vet ikke, jeg skal ikke si at det svølger ikke vatten, men til omsluttet av vatten, det i vattnet. Men hvis vi teker det opp til stund til vi født, ja, så til ikke annet kjent til at det i vattnet, til ångan det sel dagsens ljøs, og så blir det født, og det som ur vattnet, og ta andre luft, og ta ser og opplever heimen. Det tablivet menneske? Men så var det ikke. Skal være måneden, og æren til å være i vattnet. Og man har gjort kanninger, jeg har sett det, du skal se det øyne til kanninger gjør det at hvis mamman traumatiseret til krudj og så merker det vattnet, at det blir født til purastad til rassloslige, til det jo kjent rasslo. Og hvis det gengur og oil og hundagård og aufrier og rockor og larmande musikker, så badni også uttrykt. Og du kan søtja det av hjertaslotten. Men hvis mamman rævlig og til rævlig musikker, man også kan det her, vi har foreldrene tåsa vi badni, at papen ferdig holdt til mejan, eller til mejan av konsunet, og vi tåsa vi badni, og man ser at badni reagerer. Og har du gjørst til flere måneder åren badni blir født, så kjenner badni rettene til papan, bøyna tar det kommer ut, til at han tåsa av et åren. Og jeg mener, vi tar et nervasystem, vi tar en høyla som fungerer og alt det her. Badne kan godt, hvis det kan høyre akkurst, så er det jo. Det finnes mennesker som blind. Husk om det er en løte. Det finnes mennesker som blind, som har vært blind alt løyve. Dette badne, det høyre for du ikke ser. Det høyre for du ikke ser, og det kan hukse, det kan drømme. Nå, jeg vil si at det er etter Bibelen, det som kallar verur fostertøka, det ikke annet enn fostermor. Skulle det nekka være fostertøka, så hei det vært her, jeg vet at hvert hadde baden hadde ringt, eller mamman hadde ringt, vi er nødt til å teka fosteret, så man tidser fosteret ut, og pass på det, hvor er så kuvøsene her? Og hev det noe godt. Ferdig noe føye. Det vil en foster tøka. Det vil en tidlig foster ut ur løymørene og passe på at det ikke driver det. Men hva vil det gjørst? Jeg tror hva vil det gjørst? Det vil en nål ved hver stunden inn i budgen av mammene. Der som man sikter etter høtten eller hjertan, en lenk nål, og så vil det spreita et eller annet gift og i badnen så det dør, til hvis man vil være nøklunda humaner. Og så ligger mamman her, og så får man inn, og man stinger hål av sekken, maulus påsan, eller sekken, eller hva man kallar det. Så vattnet kommer ut, og så suger alt vattnet ut, og så suger man et bøyn. Nei, ta i vet han, så den er stånden, og man halar et bøyn, og et annet bøyn, og en arm, og neste arm, og så tog man sånn ut som man fær, men høtte passer ikke ut, så kommer man under tanken her, og knuser til sundur,
och så tar allt kommer ut så lägger man då bord här vi nu finns alla pastarna så lägger man ett pusselspel. Det är sin man så är det sin mordalaknarna. Det är hela lakna mordarna. Så lägger man det här, okej, nu är det allt här och så kommer man till skräll. Att människa för skräll. Det som ståläsen här, det var blå att det är hånden, eller det är kristen, eller vad är det då? Det skulle sördas med vakten och standa motras där. Låt oss kontakta några vers ur Bibeln. Det var lyse fyrr. Men det gick upp för mig att enta Paulus skriver i Galaterbrevet 8:15 att han var utvalder av gode arna med geten i mållivet. Låt oss bara läsa det först, att vi nevnte det. Gal 8:15. Er du gal? Nei, er ikke gal. Anker er gal. Det er gal, ut av landskapshusen, det er gal at det er heksene som vilja som trusta og arbeida fyrir friare fostertøkko, at det skulle være banna vi lov. Og øyne for som er i fremt fostertøkko skulle være dømdur etter tog at han vil mista et menneske. Galaterbrevet 15, men ta det hva er gode som tilskila i meg, til å si skila han fra, skila han til. Tilskila i meg fra maurløyve maurmøynar, og kattla i meg ved nøysyne. Han tilskila vår fra maurløyve maursynar. Ja, så har jeg god en plan ved henne. Paulus skriver ikke bare her et sånn egna for godtfinnelse. Det er Guds år, det er sannhøyt. Det er Guds år, og det er Guds vilje og tanke som stender her. Paulus vær tilskila vår fra maurløyve maursynar. Hva som mamma hans reider i igjen? Det så er Paulus i kjurfattur. Så er Paulus i kjurfattur. Og det samme stendur i Jeremia 8. Her er det Herren som sitter av Jeremia. Så er det så. Guds munnor sier hetta ved Jeremia. Tykker det hekser. Tykker det mordare hekser. Og de som tåsa fire fasterdøkko. Alt fasterdøkko mor. Øysene. Under ta det at her. Nei tøkka det kvæta så er. Lett just petti uta. Der skal du få en tunn. For gante av bottla. Du var snær miflaka mer nor i Norrøgjon. Som sier til at fasterdøkkeloven skal strammas, men skal ikke forbjøvast. Hun skal vust forbjøvast. At fasterdøkke er mor og ikke anna. Og mamman som veler å fremja det, og laknene som fremja det, og sjukhetsesterne som hjelper til, det er alt som mordarar. Jeremia 8:5. Åren er mynda i til kvinnen. Åren er mynda i til kvinnen. Kjente er til. Ja, hvis er god mynda i Jeremia, og hvis er god mynda i Paulus, og kjente der, og kattla i der, og vilde hei en atlan vidt om, og vilde bruka der, så hever han òsne en atlan vid alle menneskjon. Anki mennesker må vært enn anna. Og så drepa de deg. Tidder du mordare. Og hvis tid ikke vende om og sant og øsk og djeva seg snær, så vil det dømt som mordare av gode og døma deg og være i helvete alt såmål. Og nå bare forteller jeg dere. Årene mynda jeg til kvinnen, kjente jeg til. Og åren tog oss fram ur maurløyven halga jeg til. Åren tog oss fram, årene mynda jeg til. Ja, men når mynda man til byrjanen.
Så han var Jeremia fra tog god mynda igjen. Hikk, her Jeremia, hikk. Nu kommer han her. Og så ta i foster bare tog det eller hva det var det tvervig, eller var det tog det er helt tulja. Jeg halte det tog det Det kom ikke ordentlig ut i. Anna går tog det var det tog viker. Ta blir hjertet slåa. Og jeg synes om den vann eller noe annet, så er alt kommet her, neglene og alt. Og da det bare trutja måneder, så det var fullt, altså du varst. Da alt der, det skal bare vekse i stød. Det er mennesker. Og det trobeløkker vi mamma blir sjuk, og hun blir dødja, og hun er ved baden, og hun ikke vil teka fostre. Så teker man fostre og behandler det, man passer på at det er lilla baden her. Ta det baden! Ta det baden! Jeg kvært måneden. Nei, man heldur man det være baden, men henne, hvis mamma vil teka det, eller hvis vi vil tala mamma til å teka det, så er det ikke baden. Det er bare en klumper av cellon, så vi kunne marla sondre blekke skrell. Det er helvetes mordere. Det er helvetes mordere. Det er helvetes mordere. Det kan være glad for til at vi ikke lever i 1600-tallet, og seg som konger i fargen. Min første lovar Gjer hei vært her, at all tid som var landskjøkrusen på nekra måte, her var virka vi, og i nekra fostertøkko, hadde vi halshøgt og i margin. Hvert han øynet kom. Ta var god til at du det. Og det vi forbøy at ikke fostertøkko i alle landet noen. Og han som gjør det, hei vært refsaver som mordare, og mordare refsa man vi a drepa dør. Det vært ikke støve hvis jeg var konger i fargen. Det var godt. Til tid jo mordare. Og hatta slipper ikke gjøre i alle ræver, til det var en stått av tøy. Til leid Arne genka. Nu var det alt rush, så var det knappt det sorte trush, og så var det fjers, at finnes altså grav og herrene. Ja, nu får jeg kjøtta dodja. Ja. Ta skal du framfyre godt og i himmelen hon. Og du ikke ta omvendur, og du ikke ta jatta dina synd, og be Jesus vaska dina synd borster i sin døyra bare blå, så sast hun ødel, og du vil dømt, ikke bare som en syndare, men som en mordare. Salmur 139, og i Jesu navnet. I eggesligur, du er hætti at det. Og jeg er mer enn ferdig, han kunne sikkert funnet på å drive, jeg har ikke funnet på å drive nekka, men hvis jeg dreper nekka mennesker, så er jeg vil en mordare. Men jeg sier til, hvis jeg satt som konger, hvis jeg satt som konger i fargen, så har jeg pøypa en søren dans som jeg har haft et annet liv. Det er vøyd hva det er at sitte ved valden og i en lande, ta hever god givet her. Nekka som øyder et svør til å refse ildgjørere, og du er tjener under gode. Hette landstyrsfalsk forsteg til. Det er egentlig valgt til at avrette folk. Ikke hvem som helst, men ildgjørere. Og hadde det funnet det hvor ildgjøreren er og avrette av tøy, så hadde det ikke gjort sint. Det er gjort gode og samfunnet og landet og heimen og en tjeneste. En godelige tjeneste ved at drepa deg. Leser Romerbrevet 13. At jeg har forstand på 400 år siden, og 300 år siden, og 200 år siden, så man mister forstand til øyne for jeg var ikke nær. Så ble man så bleiter og humaner, og for å kalla det akkurat, nei, det er genetisk, det må få
1000 timmar av salarvidger, og så det stadigvæk sånn likevel. Nei. Hver kilo så blev det avrattet. Mordare blev avrattet. I stedet for det nå, så man blev så, man ser kvart ikke opp eller nye, man var slett ikke nekka som helst. Og så får man helt at oss om folk som sier for det, gjør øren for nå du fornærmer hese, og nå måste du tekast, til du sier akkur som øser deg. Det djevelrent. Det jo skoit bort. Skoit bort. Salmor 130 til en saksta tøvnløygare og en salmor, en salmor av David. Å Herre, du hever kanna meg og kjent meg. Du varst mina siting nirri og mina rysing opp. Du skilur mina hoksan lengt borturfra. Du omringast mina gøtu og mina lidjing nirri og kjentur vi allar veier minar. Du til ikkje et år om mina tungu utan soi og Herre, du varst det høyt. Det ikkje et år om mina tungu utan Herren var dumt, han ser men du hoksa det, og men du myndar året, og du sagt det, så var Herren av det. Herren allvitande. Han ser allt. Du hever omgjørst med fyrir attan og fyrir framman og lagt tunna hånd og på meg. Dette altså nekka som vi Guds bøtten kjenner til, at Herrens hånd åkon. Herrens hånd av mer. Han bæra fortelle det kun. Så halde jeg denne, du bestemt demonisera eller besett, du bare så ytler her, og høyt i egnet, du bare så ekstremer her på en, ja, det ble Jesus øysene. Det ble Jesus øysene, Paulus øysene, Peter, Moses, alle disse mennene i Bibelen, kunne være ekstremt bleiter og ekstremt herrer. Øysene Luther. Det var ungen herrer i en Luther, og det var ungen bleiter i en Luther. Og vet du hva? Det ungen bleiter en god, og til ungen herrer i en god. Kan du bare fortelle deg, og til å komme til det suttja, hvis du ikke venter om og i sand og øsko, og djevat liksom drapen noen. Stefan Klein tog en kladde å si det her, at ødel fostertøkka ikke skal bannast. Hon skal vurst bannast. Rønsa du tødd. Du får skalda i lort enda klodde. Starblindur. Sløyker kunnløyki og underfodle for meg. Han høver, og jeg kan ikke oppnå han. Kan ikke fætte til hvordan større god Hver skal færa fra andatøynun, eller hver skal flutja fra nærværutøyne. Om vi stod opp inn i himen, du her, om vi røy mine bruk, og i helvete, så du her. Her kommer god ikke at ukka det, men han ser det. Han var dumt i her, om du dømt til helvetes eld. Om vi tætje vantjer morgensins og dvaljest og en ytsta part i havsins, enn ta her skal hånden løya med, og til høyre hånd skal halda mer. Om vi sier visselig skal myrskri hilja med, sjålt natten skal være ljøs ukring med. Ja, myrskri fjaller ikkje fyrir her, men natten skuiner som dæveren. Myrskri og ljøse bæge luika fyrir her. Tu at tu hevur 8 mun nøyro, du hever dekka med, holdt med, dekka med. Og i maurløyve, maurmøynar. Og i maurløyve, så kom Guds nærvære her og dekka i han. Holdt i han. Vart i han her. Hikk, her kommer han. Her kommer han, her han, luttle klumperen her. Nå vekser han, dit. Og nå blir han så stor, hikk. Nå kommer han ut. Vet du til at i Korea, ta et badne født i Korea og Japan, vet du det av tøy?
så vil det råkna som 9 måneder gammalt. Og da er det vært født til 3 måneder, ta fyttel da 8 år gammalt. De har forstand til bottlanen. Tid til landsgrusnen det nekker helvetes mordere. Vi kaus bort og høyta hola helvete. Ta var ikke god til det da. Minnes du på en ljautegrån, ta de standa framfor Guds asjon. Han kommer å døme at det kom til helvetes eld. Vi så av Hitler, Mao, og Lenin, og Ceausescu, til å mordere dævla pakt i det da. Og til hekser i ødelsene politiske ungdomsflokken vil jeg trusta, og nå får jeg rundt om Atlantia samla pengar inn til å hjelpe konene for til Danmark at drepa sine foster til å få et nossaspark fra meg, et fysuspark fra meg. Til å være heiva jeg ut igjen. Til å være helvetes pakk. Ikke vise at det kan ha møyner i ord, det kan jeg si at det kan. Du har dekka meg i maur møynar. Ja, jeg vil prysa til her, til at jeg øttalige og undersamlige gjørdur. Han tåser her om Guds versk i maurløvnen. Sier David, ikke foster, men ta i vær et avfødt baden. Og en kona være vid baden, hun ikke bare på veien. Det også nye måter å kalla et avfødt baden for bare et foster, nå til et avfødt baden. Til baden og i maurløyven. Og konene var vid baden. At det baden. Jeg var sagt at du heldur, at det et bad. Du var tøyna for et avfødt foster. Undrunar verd verktøyne og til at Salmoen void helt vel. Mot tilfær var ikke fjalt fyrir der. Ikke fjalt fyrir der, mot tilfær var ikke fjalt fyrir der. God sa han sa tilfær. 2 celler, 4 celler, 8 celler. Da jeg var gjørdur i London, hver og i Mauløyve. Da jeg var gjørdur. God sa han her. Da jeg var gjørdur i London og kynstrelige virkaver. Hvor virka han? God som skapet okra første foreldur, han skapte okra arveinnløkere, okra DNA. Og så kommer 2 foreldur her, og så myndast et menneske og i Mauløyve. Det er Guds skaparverk. Og God ser det, og han heler det ved sin hånd. Og her som Paulus, jeg velger han til apostel, nå kommer han her. Her er Jeremia, jeg halte han fra Maurløyve. Jeg og en son, som ble født 16. april 2000. Da jeg var første 20 i Øsland, jeg gikk skole her, da ber jeg i et halvt år god om at gjøre meg kone og familie. Jeg tok meg en kone, da jeg satt meg frafallen, og en vantrykvande kone som så rundt fra meg. Men vi henne fikk en son. Så jeg ber her i et halvt år at når skulle at vi kom hjem, knelle av sånn og ber. Og da jeg ber en dag, skulle jeg røse meg opp, så sier Gud, jeg var 60 år da. Gud sier, du var 30, kommer det til en son. Og han var gjiten. Miskajis i 1995, og føtter i april 2000. Jeg fyller i januar. Jeg var 30 måneder i 30 til han ble føtter. Og jeg sier vi konene at en sånner. Og er noen der vi skanner, jeg sier, hvordan var det til? Gud fortalte meg det for 4 år siden. Og hvorst var det til? Hvorst var det til? Det var en sånner. Men Gud sier, du vil 30 år, kommer til at eie en sånn.
4 år han ble fattur. God visste om han 4 år han ble fattur. Og God sier vi med ta at medan han var i måløyve, var han sånn om øyn. Nu du hørst det her. Du hørst Guds år, du hørst min vittnesbord, du ser man allihout grån. Det Guds avværing til sikkon, som stadigvæk vilja fremja og arbeida for fastordøkken. Vent at det ikke om nu, God ser det kun. At han har tittet, finnes så avværingen her, nu det tid at såmål, 8 ombering. Det kan damer være verre, hvis det nu ikke venter om, at han har tittet, hørt Guds år, ser Guds grundgjevingar, og finnes min vittnesbord. Det 8 ombering, og 8 ombering. Det anka avsekan, anka ombering. Det kan damer være strengare, hvis det nu ikke venter om. Og til Stefan Klein og Klaksvøk, du skal selv vende om. Du får mistje i klottet du erst. Kjør så vel.